personlig så har jeg et litt traumatisk forhold til mote, og det stammer seg særlig fra ungdomsårene, da jeg ble veldig bevisst, da selvbevisstheten begynte å vokse frem, og du ble veldig klar over hvor deg selv og hvordan du selv var og fremstod sammenlignet med alle de andre, og jeg ønsket meg litt I ganske stor grad egentlig å henge med på trendene sånn stilmessig fordi at det ville gjøre det litt lettere for meg og jeg ville heller liksom skille meg ut på personlighet og ikke så mye på hvordan jeg så ut kanskje og ville ligne på de som var kule I mest mulig grad, men det ville jo bety at jeg måtte henge med på trender og stadig skaffe nye klær og sånn og det hadde kanskje ikke vært så bra. Jeg hadde en sånn blå stygg joggebukse som jeg brukte stort sett hver dag hele 8. klasse og fikk litt pes for det. Og da var jeg kanskje ikke så kul, men samtidig så var jeg kanskje litt bærekraftig da, fordi jeg stort sett brukte en og samme bukse. Mm-hmm. Men så det noen som mener at det går an å være både kul og bærekraftig, og en av de deg, Ada Martini Strøm, som gjest I dagens podd. Det stemmer. Tusen takk for at jeg får komme. Jeg synes jo det høres utrolig ut at det mulig å være kul og bærekraftig, men du sier altså at det går an. Det går ikke bare an. Det det som kult, å leve mer bærekraftig. Human influence has warmed the atmosphere, ocean and the land. A code red for humanity. How dare you? Climate change is here, now. Store nedbørsmengder har ført til flom. Vi må være ærlig. Global oppvarming en avgjørende årsak. FNs nye klimarapport oppvarer mot menneskeskapte klimaendringer. Dette veldig lovende, og med I dag I programmet også min kollega Signy Fardal, og det jo ingen tilfeldighet at du til stede når du skal snakkes om klær og mote. Nei, det det nok ikke. Takk for den introduksjonen, Benjamin. Og jeg kan jo bare fortsette med å si at grunnen til at vi har invitert Ada Martini, som jo på en måte ditt artistnavn, får jeg vel si, til studio, jo at Ada Martini har en fortid, og vel også en nåtid, som modell. Og så har Ada Martini markert seg faktisk I norsk offentlighet de siste 2-3 årene, I alle fall kanskje 2 årene, med å være en stemme om mote, bærekraftig mote, fast fashion, bærekraftgarderobe og så videre. Og jeg synes jo, I forbindelse med også at du nettopp har gitt ut den boka som heter Green Glam. Det en titel som taler veldig til meg. For litt som Benjamin sier, min bakgrunn jo 20 år som sjefredaktør I motemagasinet L. Så har jeg nå jobb som kommunikasjonssjef I Bellona. Og for mange var det litt sånn, å, da må du kanskje skifte helt stil. Altså ikke det at det var så glam, det ikke det. Men poenget bare det at nei. Du den som mest glam på kontoret I hvert fall. Ja, det skal ikke veldig mye til. Nei, det noe tuller. Men, og jeg tenker at noe av ditt budskap jo nettopp dette med at klimaaktivisten vil også kjøre bil og ha kul stil, som du skriver i boka som du har gitt ut som heter Green Glam. Kan du bare forklare litt hva mener du med det? Altså klimaaktivisten vil også kjøre bil og ha kul stil. Det jeg mener med det at jeg tenker at man alle kan ta del I klimakampen, uansett hvordan man ser ut og kler seg spesielt, men også det at jeg føler ofte klimadebatten kommer litt I skyggen av at du må være sånn og sånn for å få lov til å uttale deg, og at man kanskje må være et nullutslippsvesen for å ha en mening og for å få lov til å ta denne debatten og løfte den frem I sosiale lag, for eksempel. Og det tenker jeg vi egentlig ikke har tid til lenger. Så det handler jo egentlig mest om at jeg selv... dette kapitlet dere løfter frem jo introduksjonskapitlet, hvor jeg forklarer litt om min reise frem til at jeg tok et standpunkt om å,
og kun fokusere på bærekraftige motekunder. Og så hvordan jeg da prøver å løse det så godt jeg kan med den informasjonen jeg har tilgjengelig. Så, ja. For hvordan har livet til Ada Martini endret seg de siste 10 årene, da? Så fra der du begynte og til der du nå? Det har vært en veldig spennende reise, egentlig. For det sånn 12 år siden jeg begynte å jobbe fulltid som modell, og da var jo motebildet helt annerledes enn det i dag, for det var før sosiale medier, og mye av handelen foregikk i postordrekataloger. Det var jo nesten ikke netthandel enda. Så størrelsen på kolleksjonene på en arbeidsdag, for eksempel, var at man tok bilder av mellom 3-7 plagg, og så over tid så jeg at den mengden vokste noe veldig, så på den måten så endret jo arbeidsdagen seg veldig til å handle om kvantitet foran kvalitet, blant annet. Og samtidig så kom sosiale medier inn på siden, og i samtale med de rundt meg som også var i industrien, så ble man sakte men sikkert mer bevisst på dette skiftet, der overproduksjon og overforbruk ble på en måte den gjeldende smaksretningen nesten, da. Og det vi fikk servert i feeden på sosiale medier og på jobb. Så spørsmålet ditt er hvordan livet mitt har forandret seg. Ja. Og det har jo da vært fra å komme inn i motindustrien og synes at alt er veldig spennende, og se at det er på en måte mindre volym, til å sakte men sikkert kjenne egentlig på kropp, da. At karusellen bare spinner fortere og fortere når det gjelder trender som kommer og går. At trendene skifter raskere og raskere, og kolleksjonene blir større og større, og det liksom bare skjer litt sånn gradvis. Og så merker man det ikke kanskje før det har gått et stykke, og så plutselig, oi, ja, blir du klar over at det har skjedd en stor endring faktisk. Ja, det som var litt fascinerende var at jeg hadde mange kunder som jeg jobbet med fast over mange år, og da ville jeg plutselig komme på jobb en dag, og så var det et helt team der som sto klare, fordi vi skulle hos denne kunden vanligvis ta bilder av 3 plagg, og så plutselig skulle vi ta bilder av 30 i stedet for, og så var det også en skredder på sett som skulle sy klærne til bedre passform rett på meg for at det skulle fremstilles finere på nett, og retusjeringen har jo gått mye raskere, og det har bare kommet flere og flere virkemidler der, da, for å tilfredsstille dette trendbehovsøkningen, da, som fast fashion i stor grad også begynte med inntog av sosiale medier og, ja. Men det du gjorde, det var vel i 2019, altså det er vel 2,5 år siden, da sa du at nå er det stopp, jeg tar bare oppdrag for kunder som kan dokumentere at de er bærekraftige. Ja, dette er altså, 2020. Ja. Men i alle fall motekunder som kunne overvise deg om at de hadde en bærekrafts, altså tenkte bærekraft på. Det babler med nå frem til er, hva er det du da krever av disse kundene? Hva er det du sjekker at de kan innfri før du sier ja eller nei til et oppdrag? Ja, det er et veldig godt spørsmål. Ja. Og noe jeg brukte lang tid på å definere selv. Ja. For da jeg tok det valget, så var det jo etter å lang tid ha kjent på en slags frustrasjon, da, for at jeg ikke kunne på en måte gjøre så veldig mye med problemet. Mm. Så hadde korona vært der, hadde sittet inne i mange måneder og begynte å lese meg opp ordentlig på industrien. Det var kanskje lettere å lese opp på det, gitt at livet var satt på pause. Mm. Og i løpet av den perioden så lærte jeg også veldig mye om de lukkede næringskjedene og problemene som er der. Så da jeg tok valget, så bestemte jeg meg for at ok, jeg skal kun jobbe med kunder som virkelig prioriterer bærekraft når de produserer. Og så tok jeg det valget, og da måtte jeg legge inn, jeg tror det tok, ja, 3 måneder eller noe sånt, før jeg hadde en ferdig sjekkliste klar, da, basert på egentlig muligheter som kom inn, som ville jobbe med meg etter jeg hadde tatt det valget, og så bruke disse helt konkrete eksemplene jeg hadde foran meg til å lese meg opp på, ok, men hvordan gjør de det? Er de egentlig åpne? Og sakte men sikkert da utvikle en sjekkliste som er i evig endring, ettersom at jeg lærer mer. Mm. Men i utgangspunktet så tar den helt overordnet for seg
åpenhet, arbeidsforhold for ansatte, og da særlig kan det spores om det levedyktig lønn, materialer, og om dette et merke som selv kommuniserer at de et bærekraftig merke, hvordan og hvorfor gjør de det? Hva det de legger til grunn for det selv? For å sjekke at det ikke har, snakk om grønnvasking, ja, for eksempel. Ja, og det jo veldig spennende måte å lære på, fordi jeg får så konkret innsikt i problemene de prøver å løse. Så jeg har også et punkt som går helt konkret på forbedringer, da. Om det noen problemer de ikke har løst i dag, men som de åpne om at de enten venter på at en innovasjon skal komme og løse for dem, eller om det noe de jobber med selv for å løse, men som de i det minste ikke har bak lukkede dører, for det ofte det som har vært et gjennomgående problem, det at det helt umulig å få svar. Mm. Så jo ikke målet i dag at alle skal ha perfekte svar på alt, for det det dessverre ingen som har. Men at man skal være åpne og starte samtalen, og noe som har vært veldig positivt i den prosessen at det flere av merkene som har lyst til å jobbe med meg, som også la meg få lov til å fortelle deres historie med for eksempel mine følgere gjennom sosiale medier, da, at de lar seg intervjue på video hvor jeg gjennomgår hele sjekklisten, sånn at man kan få lært gjennom helt konkrete eksempler. Og det litt fordi det jo en kjempekompleks industri med så mange problemer, men bryter man dem ned en og en, så det så spennende. Og jeg har lært så mye av å kunne ha disse konkrete eksemplene foran meg, og disse menneskene som jobber for å gjøre det så godt som mulig. Og jeg tror det veldig stort potensial i den historiefortellingen i motindustrien. Mm. Og jeg tror på generell basis at det veldig mye ubrukt potensial i motindustrien på nettopp historiefortelling rundt bærekraftig mote, da. Fordi det er fullt av problemer, mange problemer, men det kjempespennende, og jeg tror hver gang man snakker om noe, så det noe alle har på seg klær. Alle kan relatere seg til det at jeg holder et plagg i hendene som har hatt en reise før meg. Og på en måte gjøre det spennende, og fortelle historien på en spennende måte, og dele det gjennom konkrete eksempler har jeg veldig tro på det. Så jo du også i en posisjon hvor du har muligheten til å faktisk bakgrunnssjekke ganske grundig, da. Nettopp hvordan forholdene rundt hvordan plagg blir produsert, fordi at som forbruker, når man går inn i en butikk, så har man jo som regel veldig lite å gå etter når man skal vurdere et plagg, og hvis man opptatt av å kanskje prøve å handle litt bærekraftig og sånn, ikke sant? Så, hva ligger i denne miljømerkingen? Hva ligger i at de har en liten sånn grønt ikon på merkelappen på dette plagget hvor det står organic et eller annet sånt nå? Det veldig vanskelig som forbruker å gjøre en sånn bakgrunnssjekk, så det gjør jo da du liksom på vegne av de som følger deg igjen, da, på en måte. Ja, og det jo som du sier, det er jo veldig vagt, alle disse merkingene, og det jo litt skummelt når alle merker skal ha sin egen merkeordning, for det jo på en måte ingen ekstern tredjepart som kommer og se hvordan ting egentlig blir gjort, da. Så, enn så lenge. Det kommer. Men jeg tenkte på, fordi jeg tror jo det som viktig jo nettopp å ha flere stemmer som har det budskapet du har. Og så snakket du om Instagram, og du jo på en måte en greenfluencer, som jeg synes et ganske kult ord, da. Ikke influencer, men greenfluencer. fordi det en ting at når flere som jobber som modeller stiller krav til kundene, oppdragsgiverne, så man med på å oppdra den bransjen, så gjør at kanskje den bransjen som skal selge klær, må gå noen runder med seg selv. Og så har man en følgerskare som man kan snakke til, sånn at man også får mulighet til å påvirke forbrukerne på et vis. Men litt tilbake til det vi snakket om med å både tenke, for at Green Glam er jo da titelen på den boka du har gitt ut, og som handler om hvordan man kan for eksempel, altså den jo veldig sånn praktisk for mange, en helt fantastisk håndbok, fordi du vil gjerne bygge en garderobe, ha en garderobe, se kul ut, uten å liksom gå på shopping hver fredag fordi du skal på fest på lørdag. Så hva dine beste tips? Kan man, eller blir det kjedelig, Benjamin? Nei, jeg synes det faktisk relevant. Beste tips til en bærekraftig garderobe?
Ja, er det liksom, uten å gå all for I detalj, men hva, liksom, hvis vi opptatt av det da, ja. hva bør vi gjøre først og fremst? Det aller første å se på alt man allerede eier, ta det ut fra skuffer og skap og loft og bod, og se på det med nytt blikk. For de fleste av oss har jo veldig mange ting hjemme, liggende hjemme allerede. Jeg har vært en helt vanlig forbruker selv før jeg tok dette valget om å leve mer bærekraftig, og før da så shoppet jeg masse fast fashion blant annet, og disse plaggene fortjener jo et så langt liv som overhovedet mulig. Og det nok mange ting som jeg glemte bomkjøp for eksempel, og da tørre å starte og normalisere det å invitere omgangskretsen til å ta et blikk på alle de tingene vi ikke vil ha lenger sammen, så se om man kan bytte med hverandre. Og vil man ikke gjøre det på den måten, så det også utallige grupper, blant annet på Facebook, for bytting av klær. Og det jo, jeg har for eksempel mange fast fashion-plagg som jeg ikke hadde tenkt til å bruke i 10 år da jeg kjøpte dem. Ikke det helt tatt. Jeg så for meg kanskje at jeg skulle ha de på meg 3 ganger, og så kaste det. Men som ble favoritter, og da lære seg det å hvordan kan man få de plaggene til å leve så lenge som mulig? Sånne enkle fiksinger av å legge opp sømmer, eller sy inn litt, eller hva det måtte være. Men et annet ting i forhold til bærekraftig mote, jo det å tørre å starte jobben med å definere sin egen stil. Og det hører man jo igjen og igjen, og det høres jo kanskje litt rart ut de første gangene, men det noe med det å gjenkjenne at, at fast fashion-industrien vil jo at vi skal hoppe på trender så ofte som mulig, men har vi definert en egen stil? Så kan man ignorere de utallige annonsene man får når glitrende sykkeltights inn. Da vet du at det... For da ender man opp med å kjøpe glitrende sykkeltights, og så kommer man hjem, og så var det kanskje ikke helt meg allikevel. Også. Eller i morgen var det noe annet. Ja. Ja, ja, så kan man se liksom, å, dritkult at noen syns det kult akkurat nå, men det har ikke noe med meg å gjøre. Så det defineres ingen stil. Det et godt sted å starte der er egentlig sitt eget klesskap også. Og så se hvilke plagg det man tar på seg den dagen du bare, hva skal jeg ha på meg? Da har du noen go-to-antrekk. Det kan kanskje være starten på hvilken fasong du liker best, hvilken type farger du liker best, og så se om du kan bygge rundt på det. Og der jo internett en kjempegod hjelp, og det fort gjort å gå på noen smeller i starten, for man kanskje har bestemt seg for en stil, og så finner man noe som man tenker passer veldig til den, men så får du det på deg, og så var det egentlig ikke, din stil. Ja, og da det lov å gjøre feil, og så prøve å selge det videre. Men jeg tenker det et veldig godt råd, da. Og som på en måte kanskje høres enklere ut ved å bare si det, og kanskje litt mer komplisert, men jeg tror, for det noe med det å skape dette behovet for at man hele tiden må følge med i tiden, forny garderoben, vite hva som inn, i går var det rødt, i dag det grått, så det kaldt, nei, så det langt, så det kort, og så det prikker og striper, eller glitter, eller hva som helst. Det blir man mindre påvirket av hvis man trygg på hva min stil, og vi har jo alle enten et ubevisst eller et bevisst forhold til en egen stil. Så det synes jeg var et veldig godt tips. Men nå prater jeg meg bort, for jeg skulle egentlig spørre noe helt annet. Ja. Hvem det som står mest i fare egentlig for å bli påvirket av kjøpepresse på den måten? Er det alle? For jeg føler ikke at jeg blir truffet av. Det ingen targeted ads som kommer min vei og sier at jeg skal kjøpe nye plagg hele tiden. Nei, og det bærer hele deg veldig bevis på med den kule hei-t-skjorta. Da kan vi ta sånn apropos. Ja. De som ser videoutgaven av podcasten har sett greia allerede, men altså, jeg har på meg hei-t-skjorten min i dag. Kjøpte på ferie i Florida i 1998, da var jeg 12 år. Råkul. Og brukte hver dag, jeg sikkert brukte den 600 dager i mitt liv. Ikke sant? Og den holder seg, så den jo ganske god kjempe... på fritet og holder seg. Jeg fant din egen stil tidlig, du. Men denne har nå ligget da i en pappeske sammen med liksom andre sånne klenodier som jeg tar vare på, ikke vært en del av liksom t-skjortestabelen i klesskapet, men ligget sammen med gamle diplomer og sånn skrot liksom. Men det var mest bare sånn sakens anledning at jeg ville ha på meg et godt gammelt plagg som en sånn apropos-greie. Hei t-skjorten.
Men du är åpenbart, för det vi egentligen sant, du har ju en egen stil, du har ju en distinkt stil och har haft det hela vägen. Men jag tänker inte det. Jag tänker, jag kan på en måte helt säkert gå med dig och plocka plagg som jag vet att han vill ha såna skor, han vill ha sån alltså du har en stil. Ja, men det kan vi utvida. Ja, men jag kan visa gå på shopping efterpå men bara Ja, men det skulle väldigt många är ju som mig då att de har I hvert fall inte ett väldigt bevisst forhold. Och kanske många gutter är det och du spurte egentligen Adam Martini och det jag syns också det intressant vem är det som är mest utsatt för ett sån där hela tiden jag och press om att skaffa och köpa nytt och det är ju kanske där man Når man anten hele tiden leter etter å finne ut av hvem jeg er, for klær jo en forlengelse av identiteten min, men det også handler om hvem jeg vil henge med, hvem det jeg vil skal synes at jeg kul. Da handler det også veldig mye om hvilken stil jeg velger, og så det noen ting og noen trender, og ikke minst noen type vesker eller så, som blir sånn der signal eller symbol på hvem du er. Mm. Men også sportsklær og sportsutstyr for menn. Ja, ja. Også, sykler. Altså, det mange sånne sant? Ting. Ja. Men så jeg tror jo kanskje at de som mest utsatt for kjøpepress jo selvfølgelig de som på et eller annet vis uten å ville fornærme noen, men det handler jo litt om å ikke helt ha funnet seg selv, eller være litt utrygg eller usikker, jeg vet ikke, eller ha råd til å ikke tenke over, for jeg tror jo det med fokus på klimafotavtrykket til motindustrien, kanskje gjør noe med hodene til folk etter hvert. Dette jo noe vi har diskutert mye det siste året, halvandet. Mm. Men I alle fall, du har nevnt to ting som jeg tenkte, det har jeg aldri tenkt på. Bytte klær med veninner, altså alle tar med seg 10 ting hver hjem til en, og så prøver man og bytter man, og så har man plutselig en ny garderobe. Eller man gjør det samme med folk på internett, så det liksom... Men har du andre tips til hvordan man skal holde seg... Altså, se kul ut da. Klimaaktivisten vil jo også se kul ut. Ikke sant? Ja. Nei, altså, det, jeg har gjort det til vane å kjøpe ting brukt, for det første. Men da også, før jeg kjøper noe, prøv å selge noe annet. Så blir det nesten en slags byttehandel med deg selv igjen. Mm. Men det også mulig å fokusere på andre ting enn nye ting, når man skal... føle seg pyntet for eksempel, hvis du har på deg noe du hadde på deg på jobb og skal videre ut på kvelden, hvorfor ikke leke med en kul gull-eyeliner eller slenge med et belte I vesken som endrer passformen litt og prøve å leke litt med tilbehør og sminke også en kjempefin måte å også gjøre stilen sin kanskje litt mer klar for kvelden. Hører du, Benjamin? Ja. Gull eyeliner. Bring it on. Mann 35 som trygg på seg selv, utstråler det. Nei, men det du egentlig sier, som jeg tenker også, det jo en sånn genial styling-tips egentlig, for vi vet jo at egentlig det jo tilbehøret som ofte skaper stilen. Ja. Så hvordan det hvis jeg vil fornye meg men ikke kjøpe noe nytt. Hva slags alternativer har jeg da? Hvis jeg har en garderobe bestående av x antall plagg, visst nok har vi alle minst 356 plagg. Mm. Jeg tipper at de fleste I dette studio har vesentlig mer enn det. Jeg har I hvert fall det. Ja. Men av de 356 plaggene som gjennomsnittsmenneske I Norge har, så fem, hvert femte plagg ikke brukt, aldri I bruk. Mm. Og samtidig så har jeg sagt at nå skal jeg ikke kjøpe noe som jeg ikke trenger, men jeg vil gjerne se fin ut på middagen på fredag. Jeg skal ikke ha noe nytt. Ja. Hva gull eyeliner? For det det du sier, tilbehør. Bruke tilbehør på. Ja, og så det, for min egen del så har jeg da noen av de som jeg var inne på litt tidligere, noen som jeg kaller liksom staple pieces I min garderobe, som funker til enhver anledning. Jeg vet at disse antrekkene vil få meg til å føle meg vel, og hva jeg matcher det med av tilbehør kan hjelpe meg endre stilen litt utover for eksempel året eller uka eller når det måtte være. Men det det å... hele tiden se på de tingene vi allerede eier med en nytt blikk stylingmessig. Jeg tror styling kommer til å være en veldig stor del av motindustrien I årene fremover, for det jo noe med det å disse plaggene vi allerede eier eller som noen I familien allerede eier gi dem nytt liv, få dem til å vare så lenge som mulig. Og vær... Sier styling det noe? Man må forklare hva Nei, det var det, for det jeg sitter og tenker på at men det jeg tar på meg hver dag skjorte, bukse, ferdig. Det ikke liksom noe mer... Så styling, forklar Benjamin, hva styling er. Hva kunne det vært da I tilfelle til skjortebuksemannen?
Det høres ut som du har veldig kontroll da, på basic bro min stil liksom. Jeg har bare ja. Mitt garderobe bare basisplagg. Ikke sant? Da funker det jo til, til alt. Så i ditt tilfelle, kanskje det noe med måten du endrer om du har skjorta inni eller utenfor buksen, om du har et kult belte, om du legger til en brett på buksen, om du prøver kanskje kragen opp en dag, eller om du prøver en t-skjorte under og har skjorten åpen. At man finner på nye måter å bruke de samme tingene på, men bare med en litt annen twist. Ja. Og også for eksempel i dag så har jeg på meg noen jeans som gamle, men som har blitt upcyclet ved å sette på noen detaljer. Er det sydd på perler oppe på bukselinningen? Nei, dette et norsk klesmerk som heter Papassé, som finner ting på blant annet Fretex, og så legger de på detaljer og gir de da nytt liv. Så det også en måte å style opp plaggene sine på, da. Ja, så det, styling jo egentlig hjelp til å finne stilen. Kult, for veldig mange menn i hvert fall veldig sånn motløse når det kommer til dette, og det, nå fikk jeg veldig sånn klart for meg liksom det tydeligste eksempelet på det, ja. Er sokkebutikken Happy Socks, som selger sokker med morsomme mønstre, gøyale farger og sånn. Det tror jeg. Fordi det sånn, menn skal liksom, de tør ikke å være vågale med de store plaggene, men gøyale sokker, det liksom den etablerte grå mannens måte å vise at hei, jeg morsom og dynamisk ja, på. Ja. Så det liksom, det den stylingen for mange menn. Hvis de har noe som helst forhold til styling, så det gøyale sokker det går i. Ja. Men du sier at det finnes andre ting. Det finnes andre ting, og internett er til kjempegod hjelp der. Du kan skrive en, akkurat som om du har en oppskrift, eller du har... Hva skal jeg si, du har tre ingredienser hjemme, så vet du ikke helt hva du skal lage til middag, men du har de tre ingrediensene. Så kan du slenge inn de i en app eller på Google, så vil du få opp forslag på oppskrifter med disse tre tingene. Det samme kan man gjøre med også plagg man allerede eier. Hvis du har en jumpsuit som ikke sitter helt bra, kanskje det en søm du kan legge til så den blir fantastisk, eller at det et belte, eller at det noe annet. Det noe med å bare bruke litt tid, rett og slett, på å få mest mulig ut av de tingene man allerede har da, og bygge om vanen om at det å ha det gøy med klær og kose seg med klær, handler om å ha noe nytt hele tiden, fordi det trenger det absolutt ikke gjøre. Og man må ikke heller selv være god i kunst og håndverk, for det hver gang det begynner å snakke om å legge til en søm og sånn, da faller jeg. Ja, men sokker klarer du, eller belte? Jeg kan sy på knapp. Ja, men det holder i. Men altså, jeg også kjempedårlig i håndverk, og det jo mange som i denne slow fashion-verden som jeg har kommet inn i utrolig flinke med søm. Men det ser jeg ikke helt for meg at jeg kommer til å bli noen gang. Men der allikevel, du trenger ikke være veldig flink for å fikse de mest basic tingene. Og der YouTube til hjelp. Der det enkle videoer av folk som minst like klønte som en selv, hvis ikke mer, som har gjort jobben før deg og som forklarer det på 1, 2, 3. Og i verste fall så finnes det faktisk systuer rundt omkring, hvor du kan gå og få bytte både knapper og glidelåser. Men helt sykt paradoks er at det koster like mye å kjøpe seg et helt plagg på en billig nettbutikk, som det koster å kjøpe en nål og en rull med sytråd på Panduro og Hobby. Ja, det helt sant. Vi har, det helt sant. Så de billige fast fashion nettbutikkene skal vi holde oss unna. Jeg synes det som jeg tror viktig, nå har vi bare snakket om det som handler om hva hver og en av oss kan gjøre med vår garderobe, inspirert av deg, Ada Martini. Og det jo en viktig ting, for vi jo alle en forbrukerkraft, og vi jo alle, ikke alle trendsettere, men vi kan i alle fall være med på å skape trender, kanskje. I alle fall noen kan det. Og så må vi jo samtidig gjøre litt det du gjør til dine kunder. Vi må stille krav til produsentene, til industrien. Har du noe fokus på det? Jeg må faktisk ta en slurk. Ja, ta deg en slurk. ja, jeg synes det er kjempeviktig, og
begynne å starte praten, altså. Mm. Normalisere at det blir vanlig å stille litt spørsmål. Og jeg blir stadig positivt overrasket over hvor kjappe på labben noen merker er hvis man tør å stille et spørsmål i en kommentartråd, ikke minst. Men også inne på DM. Hvis noen... Nå snakker du om Instagram eller internett, altså DM, kommentarfelt. Ja, hvis du har noe du... har lyst til å kjøpe, men så er du usikker på om dette klesmerket, hvordan de gjør ting, så er det veldig ofte sånn at de som prøver å gjøre ting annerledes, og som prøver å gjøre så godt de kan, de er ofte så glad i å dele hva de gjør. Og på den måten så kan man lære masse, men man kan også sende et tydelig signal om at man som forbruker begynner å bry seg om disse tingene før man kjøper. Og et klesmerke jeg jobbet med i høst, de gjør ting på en veldig god måte, men de opplever at de får nesten ingen spørsmål om det, så de føler jo på mange måter at de gjerne skulle hatt en mulighet til å dele mer, fordi de får på en måte ikke helt det... den muligheten til å legge ut om alt de gjør, fordi det er liksom ikke så mye interesse der enda. Mm. Men jeg tror ofte det handler om at man kanskje ikke helt vet hva man skal spørre om, og at man kanskje ikke helt tenker at at man har noe makt ved å stille de spørsmålene. Men jeg tror at det er en kjempeviktig start, og starten på en kjempeviktig samtale er å begynne å tørre å spørre og ikke være redd for at det er dumme spørsmål. For det er jo ofte noe i klima generelt som gjør at man forhindrer egen læring. Da. Det har jeg kjent på mange ganger selv. Mm. Så det er noe med det å tørre å starte der vi er og normalisere at man ikke må være perfekt for å hverken stille et spørsmål eller svare på det. Mm. Men da du annonserte at du kun ville jobbe med bærekraftige produsenter, ja. Så ser jeg for meg at liksom alle sier jippi for det, og alle klapper og sånn. Men er det alle som klapper som har et genuint bærekraftsengasjement, eller er det mye grønnvasking der ute? Det er på generell basis kjempemye grønnvasking overalt, også imot industrien. Men jeg tenker også at det er viktig å huske på at grønnvasking er i hvert fall starten på en større samtale. Så hver gang noen blir tatt for noe, og dette kommer opp i media, så er det noen som leser dette, og som lærer noe nytt av den situasjonen. Så ja, det er mye av det, absolutt. Og det er noe man ikke må misbruke. Men det er også en del av læringen der vi står nå, da, og får lov til å lese om de tingene som skjer. Så jeg tror det er viktig at ting kommer frem i lyset også. Ja, nemlig. Så at hele temaet får økt oppmerksomhet, så blir det også et økende press på å faktisk ha et genuint engasjement, da, ikke bare snakke om det, men å gjøre positive endringer også. Ja, jo flere som lærer seg hva grønnvasking betyr, jo flere kan gjenkjenne det, og også begynne å stille disse spørsmålene og kravene. Mm. Så vi er jo helt i starten av den omstillingen, og jeg har veldig troen på at man kommer til å lære veldig mye veldig fort fremover, fordi det er økt fokus, og fordi man begynner å sette ting på agendaen. Sånn som vi nå har sett hvordan overproduksjon og avfall og tekstilhåndtering etter endt liv hos forbruker ikke har noen gjennomtenkt endestasjon. Det var det ikke så mange som visste om for 2 måneder siden. Mm, så ja. Helt riktig. Har det blitt færre jobber fordi at du sier at du kun vil jobbe med bærekraftige merker, eller er det nok som passerer sjekklisten din? Det har blitt veldig mye færre jobber. Det har det? Ja. Jeg filtrerer ut mesteparten av muligheter jeg får inn. Ok, så de passerer rett og slett ikke kvalitetskontrollen? Mm-hmm. Det er jo fascinerende. Det er bra. Ikke sant? Men det sender jo også da... Det at de kommer til deg og ikke passerer kontrollen, sier at de er interessert, men de har kanskje ikke skjønt eller gjort det som skal til. Da, for å, og så lærer jo de noe også, selvfølgelig. Ja, og så vil jeg også si at det som har vært veldig fint å se, er jo at de store merkene, det er som regel de som ikke gjør ting best mulig, mens det er så mange små og mediumstørrelse som
gjør ting veldig mye bedre, og som med glede deler. Når jeg stiller dem spørsmål, så får jeg kjempelange svar tilbake, og de er stolte av hvordan de gjør ting, og de finnes der ute også. Så er det jo bare med tid å gjøre at det er disse som får mest scenetid, da. For sånn er det jo ikke i dag. Og så er det jo noe med at det henger jo på en måte helt på greip at store internasjonale tunge aktører som for eksempel H&M, som tåler å bli nevnt i denne sammenheng, som er en fast fashion, har et helt annet, eller opererer med helt annet inntjeningskrav enn kanskje en liten norsk aktør som Envelope eller Tom Wood, som jo er veldig bra på på bærekraft og sånne ting. Men det var jo bare et malapropos som egentlig hang i løs lufta. Men er det sånn nå at nå kjenner du alle nye plagg du anskaffer deg, kjenner du liksom hele opprinnelsen til, og hele, da har du liksom koll på hele prosessen at alt er i orden? Så langt det lar seg gjøre, ja. For det er vanskelig. Det er kjempeutfordrende, ja, det er det. Men det er også veldig inspirerende, som jeg snakket i sted, om hvor mye det er å lære der også, gjennom å kanskje ikke få svaren og så grave enda mer og sånn da. Men når det gjelder klær jeg selv kjøper nå, der er jeg nok veldig mye strengere enn de fleste da. Litt fordi jeg får ikke like stor glede av noe nytt nå som før, hvis jeg vet hva det har gått på bekostningen av, for eksempel. Ja, riktig, for det gir en bismak ved siden av. Ja, ja, det kan gjøre det. Hvilken utvikling håper du å se i motorbransjen de neste årene fremover? Mer åpenhet og vitenskapsbaserte mål, ikke minst. At det er for få mål i næringskjedene, da. At de... Jeg vil håpe at fokuset på materialet blir mye mindre, for det har på en måte vært en sånn, apropos grønnvasking, en fin måte å gjemme seg på ved å si at alle bikiniene våre i år er laget av resirkulert materiale, for eksempel, mens hvis det er laget av mennesker som ikke får levedyktig lønn, så spiller det egentlig ingen rolle, nesten. Så det er noe med at materialet må steppe litt til siden, og så må vi få frem de andre problemene i næringskjeden, men også mer kortsiktige mål også. Det er veldig mange som setter seg mål helt frem til 2050, men vi har ikke kanskje helt tiden til å gjøre det så langsiktig. Vi må også tenke, hva kan vi få gjort i år? Hva kan vi få gjort til neste år? Og fokusere mer på det enn på salgstallene for i år og til neste år. Og her har motindustrien en lang vei å gå, særlig med både åpenhet, men også mål som er innenfor 1,5-gradersmålet. Der er det veldig få som har egentlig tatt tak. Jeg regner med vi har mye klimaaktivister som hører på, og som kanskje er litt rådvillige når det kommer til mote. Har du liksom sånn noen stiltips, noen konkret stiltips til sånn klimaaktivist 25 som ønsker å utstråle at de er klimaaktivist, men på en kul måte? Jeg vil jo tro at Klimaaktivist 25 har stålkontroll på det allerede. Ja, det tenker jeg også når du sier det. Som en gammel kamojakke fra bestefar var i militær, eller et eller annet sånt noe greier, for eksempel. Ja, eller bare at man kan være helt fri, være den man er, og finne de tingene som man selv vil elske å ha 10 år frem i tid, og fokusere på slow fashion, altså at du skal elske de plaggene du først anskaffer deg, og gjøre det til vane og sjekke bruktmarkedet først. Ja, og så er det ikke nødvendigvis en automatikk i at en liksom udusja kordfløyels og ullgenser slamp faktisk har mer bærekraftige klær enn en som går med skjorte og trange jeans, fordi det kommer helt an på alle omstendighetene rundt plaggene i tillegg. Og det har i hvert fall ikke noe med hvorvidt vedkommende har dusjet å gjøre. Nei, det er sant. Men det er uansett bra å ikke dusje. Vi er nødt til å... Ja, vi må runde. Men tusen takk for at du kom, Ada Martini. Takk for meg. Hyggelig å prate med dere. Tusen takk for deg, Ada. Tusen takk for deg, Ada. Jeg mener, tusen takk for oss. Det er fint å si det, vel? Takk for da! Du har hørt en episode av Klodebry, en podcast fra Bellona.
I hvert program tar vi for oss et eller annet som kan bidra til å redde planeten vår. Likte du dette? Da bør du også følge oss I sosiale medier og selvfølgelig abonnere på denne podcasten du sitter og hører på akkurat nå. Jeg heter Benjamin Strandqvist, og denne episoden har blitt til med økonomisk bidrag fra Rana Gruber og NOAH. Send oss gjerne spørsmål og kommentarer klodebry@bellona.no.